Synger du? Oi. Pleier du å sitte sånn, eller? Hæ? Pleier du å sitte sånn? Ikke sånn som man er nå. Det er veldig mye å si snakke om. Mye å få svare til deg, da. Du. Sier du det, de? Det var da voldsomt. Har du opplevd alt det der i dag? Du. Jeg er sliten, gutter her. Fokte på stemmebåten. Ja. Siste var jeg skulle prøve å filme da, så han gikk et pip og sparket årene. Ja. Tok jeg på denne. Liten raring, det. Der var Tokken.